kan sitte her nå og så synes synd på dere selv, og verden urettferdig, og fire i stangen og greier. Vi har ikke vært bra nok. Dere paralysert, dere står og tenker på resultater i andre kamper. Og flytter faen ikke beina, vi ikke i nærheten av den standarden vi skal. Sitt til helvete og så drit i konsekvensene! Og så gjør det vi skal ut på her! Hei! Se ut da! Jeg ser inn i 22 resignerte æver! Hvor gløden? Hvor engasjementet? Vi har ingenting å tape! Jeg nekter å se på tapere som sitter her og har gitt opp hele dritten! Dere flyr ut på deg som mongohøns! Dette dreier seg ikke om taktikk! Det dreier seg om å ville ta ut det du har i magen! Dere er gode! Skjønn at dere er gode!